endelig i gang med Community i Tromsø. Vi har 250 kunder, partnere, ansatte. Og har hatt offisiell åpning i dag med ordføreren og offisiell snorklipping. Fordi vi har lyst til å få bedre skoler og hjelpe til med det. Vi har lyst til å bedre helse Norge. Vi skal hjelpe offentlig sektor og digitalisere. Hei, Community Tromsø. Som vi kaller det, Nordens Paris. Og her føler jeg meg jo egentlig ganske privilegiert for å være. Vi ser frem til å fortsette nå turnéen videre til Bodø i neste uke. Og så jobber vi oss nedover Midt-Norge og Vestlandet og ender opp i Oslo den 10. november.